Ok, gutter. Nå er kampen over. Dette var en fartsfylt kamp. Hvordan vil dere oppsummere dere? Det var veldig bra spilt av andre laget. Jeg synes det, vi begge lagene jobbet bra. Ja. Dere ser at andre laget var gode, men dere hadde veldig mye bra. Dere. Hvordan synes dere selv det var? Bra kamp. Ja, ganske fin kamp. Hvorfor er det en veldig fin kamp? Hva er det som gjør at den er veldig fin? Det er mye skåringer og mye sentringer. Og vi ser bra ting til hverandre hvis vi bommer på mål. Mye bra spill, egentlig. Sånn. Ja, mye bra spill. Er det godt lagspill nok, synes dere har da? Ja. Hva er det som gjør at dere har godt lagspill da? Mye samtlinger. Ja. Og så ser vi bra jobba hvis man blir taklet, så gir vi dem handa og hjelper dem opp. Ja, hvor viktig er det for dere at dere har et sånt forhold til hverandre? Hvis ikke vi har det, så er nesten hele gullikvondaget vært så dykt. Ja, så det er veldig viktig. Ja. Hva mener du med ødelagt da? Nei, hvis vi ikke hjelpe kvartinger opp og ikke si bra spilt og sånn etter kampen, så setter vi bare det på bakken og ja, gjør ingenting egentlig. Da kikker vi ned i banen. Er det sånn at dere da er raskere til å legge det bak dere og heller tenke på neste ting dere skal gjøre da? Ja. Vi forbereder oss til neste kamp allerede, og det er på hjemmebane mot Nil igjen. Oi, hvordan blir det da? Kjempebra. Det blir bra. Vi kjenner å vinne, lover. Skal dere vinne da? Ja. Ja.